Gausdal Marathon er et 20 mil langt løp for trekkhunder som arrangeres i Gausdal Vestfjell i starten på januar. Det samler rundt 80-100 deltakere og nesten like mange frivillige som deltar de to døgnene som arrangementet pågår. Gausdal Marathon har deltakere fra hele Sør- og Midt-Norge og det samler eliten til Norges langdistanse hundekjørere. Det er en økende interesse for hundekjøring blant de unge i bygda. Og vi har også unge som er med og deltar når vi kjører løp. Vi har egen juniorklasse på de løpene vi arrangerer. Klubbens aktive medlemmer har med en del ungdommer på trening og forberedelser til disse løpene. Gausdal videregående skole har egen naturbrukslinje. Og elevene på naturbruk har hundekjøring på timeplanen.